Takk for det, kjære alle sammen. Riktig god onsdag. I høst har vi stått oppe i den andre smittebølgen. Det betyr at vi har måttet stenge ned igjen mange av de tjenestene som vi åpnet opp i sommer. Fordi vi måtte sørge for at smittesituasjonen kom under kontroll. Og selv om vi ikke er i mål enda, så har jeg lyst til å benytte muligheten til å takke alle for den innsatsen som er lagt ned denne vanskelige høsten. Og så håper vi at den positive utviklingen som vi ser fortsetter, slik at vi igjen kan åpne opp. Når vi sto overfor den samme situasjonen i mars, så stengte vi i praksis ned nesten alt. Det trengte vi ikke denne gangen, fordi vi kunne bygge på de erfaringene som vi gjorde under den første bølgen. Når vi nå så økt importsmitte, så måtte vi raskt få på plass nye tiltak for å hindre at personer tok med seg smitte fra utlandet til Norge. Men i motsetning til i mars, så slapp vi denne gangen å nekte innreise for en rekke grupper. I stedet lagde vi regler som sa noe om hvordan karantenen skulle gjennomføres. De reglene kom raskt på plass, og vi ser heldigvis at smittetallene er på vei ned. Så har noen av reglene fått kritikk. De oppleves som urettferdige. Det skjønner vi veldig godt, og derfor er jeg glad for at vi i dag kan komme med noen forslag til endringer i reglene for karantenehotell. Hovedregelen blir fortsatt at de som kommer til Norge fra røde land, må oppholde seg på karantenehotell i karantenetiden. Så er det jo sånn at det gjelder noen unntak for de som er bosatt i Norge eller eier bolig i Norge. Vi foreslår nå at også de som kan dokumentere leieforhold i Norge, men som ikke er bosatt her, kan oppholde seg der i karantenetiden. Og så foreslår vi også at personer som hverken er bosatt eller eier eller leier bolig, i karantenetiden kan oppholde seg på det som kalles et egnet sted, hvis de enkelt kan dokumentere at karantenereglene følges. Det betyr i praksis at man har et oppholdsrom, som er et enerom, at man har tilgang på eget toalett, eget kjøkken eller matservering, og det må være mulig å unngå nærkontakt med andre. Personer i samme husstand som reiser sammen til Norge kan være i innreisekarantene på samme oppholdssted. Disse endringene håper vi å få på plass så raskt som bare mulig, og derfor så sender vi i løpet av ettermiddagen disse forslagene til ut på høring med 48 timers høringsfrist. Så skal endringene fastsettes så raskt det er mulig, og senest i løpet av helgen. Dagens regler vil altså fortsatt gjelde inntil disse endringene er på plass. Og så er det viktig å presisere. Ordningen med karantenehotell gjelder bare krav til hvor karantenen gjennomføres. Det er altså ikke endringer i at man skal i karantene. Alle som kommer fra røde land skal i innreisekarantene i 10 døgn, uavhengig om det skjer på karantenehotell hjemme eller på annet egnet sted. Og det er også sånn at brudd på disse reglene kan føre til høye bøter. Det har vi jo sett noen eksempler på. Men så håper vi jo da at disse endringene vil gjøre det enklere for folk uten at det går utover smittevernet. Vi kommer til å utarbeide et skjema som man må benytte for å dokumentere at boligen en skal være i under karantenen er egnet. Og det skjemaet, mer informasjon om dette, vil man snart finne på helsenorge.no og på regjeringens koronanettsider. Så er det jo sånn at vi i forbindelse med jul- og nyttårsfeiringen vet at mange vil reise ut og inn i landet vårt. Og derfor så kommer helsemyndighetene til å kommunisere ut informasjon om karantenereglene ved innreise til Norge i flere kanaler. I tillegg til informasjon på flere språk på nett, så vil det også bli sendt ut sms-er. Det kommer til å bli sendt ut en sms før jul til alle utenlandske mobiler i Norge med opplysninger på eget språk om karantenereglene.
Det kommer også til å bli sendt ut en SMS til alle norske mobiler som befinner seg i utlandet i julen, og en SMS etter jul til de samme mottagerne for å minne om karantenereglene når man kommer tilbake til Norge. Målgruppen er at alle innreisende til Norge, utenlandske arbeidstakere, utenlandsstudenter og andre nordmenn i utlandet, norske borgere som reiser til utlandet i jula, og utenlandske besøkende til Norge. Helsedirektoratet og Folkehelseinstituttet er allerede i gang med å målrette kampanjer rettet mot disse gruppene med karanteneinformasjon på mange språk, distribuert i mange kanaler. Og på ankomststedene så vil det også bli delt ut små kort med QR-kode som lenker direkte til relevant informasjon på flere språk. Så litt om lofotfiske. I forbindelse med sesongfiske i Lofoten så ankommer det 3 000 til 4 000 sesongarbeidere i hovedsak fra Øst-Europa. Det har den siste tiden derfor vært gjennomført flere møter mellom ulike relevante aktører, og vi jobber nå med å lage en egen tiltaksplan for å redusere risikoen for smitte under sesongfiske i Lofoten. Denne planen kommer til å inkludere flere tiltak i flere sektorer, både justis, helse, næring og fiskerisektoren. Disse tiltakene kommer til å være både nasjonale, regionale og lokale. Det er slik at fiskerinæringen selv må ta et tydelig ansvar for at sesongarbeidere har tilfredsstillende boforhold og fortløpende holde lokale myndigheter orientert. Fylkesmannen i Nordland har gjennom utvalgte vertskommuner etablert karantenehoteller i regionen. Det store antallet sesongarbeidere vil utfordre kapasiteten til karantenehotellene, og det arbeidet følges opp av DSB. Så følger helsemyndighetene opp egen kapasitet i regionen, og politiet kommer til å ha en aktiv grensekontroll i hele regionen for å kontrollere at vilkårene for innreise er til stede. Helt til slutt så har jeg lyst til å nevne at vi nå også jobber med å etablere et digitalt system for reiseregistrering for å bedre smittekontrollen inn i landet. Her skal alle som ønsker å komme fra utlandet til Norge registrere informasjon om blant annet navn, kontaktopplysninger, karantenested og eventuelt arbeidsgiver. Hovedregelen er at alle som passerer grensen, også norske statsborgere, skal registrere seg i dette systemet. Det kommer til å ha veldig stor nytteverdi for helsesektoren i smittevern og smittesporingsarbeidet, men også for politi og arbeidstilsyn i jobben de har med å ettergå brudd på karantenebestemmelsene. Vi skal komme tilbake til detaljer rundt denne løsningen, men vi tar sikte på å innføre den fra 1. januar 2021. Og med det gir jeg ordet til helse- og omsorgsministeren. Takk. Nyheten om at vaksine på vei har sikkert fått noen til å drømme om en julefeiring av det gode gamle slaget. Jeg må beklageligvis knuse den drømmen. Det er vaksine på vei. Hvis godkjenning, produksjon og distribusjon går som planlagt, starter vi med vaksinering like over nyttår. Til påske vil forhåpentligvis mange av de som er mest utsatt være vaksinert. Til sommeren kan vi forhåpentligvis leve mer som før. Vi er mange som lengter dit. Vi er mange som gjerne skulle dratt hodet nedover ørene, jakken oppover haka og løpt så fort vi bare kunne forbi januar, februar, mars og april. Og vi skulle ikke stoppe før vi møtte sommeren og kunne kaste hodet og vrengte av oss jakken i en hverdag som vi har lengtet etter siden mars. Men det kan vi jo ikke. Vi må tråkke oss traust gjennom hver eneste dag som ligger mellom oss og sommeren. Det virker ikke akkurat sånn nå, men det kommer faktisk også dager etter jul. Og det vi gjør denne julen avgjør hvordan disse dagene blir. Mange av utbruddene vi har hatt her i landet skyldes at folk som kjenner hverandre godt, ikke følger smitteregler og smitteråd når de er sammen.
Og mange utbrudd skyldes òg at mennesker som kommer reisende fra land med høy smitte, ikke har fulgt karantenereglene. Derfor må julen bli annerledes i år. Vi må følge rådene og reglene som skal stoppe smitten, enten vi feirer jul innenlands eller utenlands. Vi må holde avstand til hverandre. Vi må holde antall personer vi møter nære. Vi må holde oss her hjemme hvis vi er syke, og vi må holde hendene rene. Regjeringen mener at alle må unngå unødvendige reiser til utlandet. Men mange i Norge har hele familien sin i andre land. Noen er her kun for å jobbe og vil hjem til julen. De som feirer jul med familie i utlandet, må gå i karantene når de kommer tilbake. De som kommer reisende fra utlandet for å feire jul med familie og venner her, må i karantene når de kommer til Norge. Sånn kan vi unngå at en ny bølge slår inn over oss på starten av det nye året. Jeg vet at mange er slitne, jeg vet at mange er lei av å følge råd og regler, men hvis smitten skyter fart, blir det enda tøffere for de som slitne fra før. En ny bølge vil føre til flere alvorlig syke og flere døde. De som jobber på sykehusene vil få flere kritisk syke pasienter og flere slitsomme arbeidsdager med smittevernutstyr. De som jobber på sykehjemmet vil få en tøffere hverdag når hjemmene må stenge for å holde smitten ute. En ny bølge vil føre til flere restriksjoner for å stoppe smitten. De som ikke får gå på skole eller jobb vil få flere ensomme dager på hjemmeskole og hjemmekontor. Og de som jobber i serveringsbransjen og i kulturlivet vil måtte leve enda lengre med usikkerhet og ubetalte regninger. Men sist og ikke minst, en ny bølge vil føre til at kommunene må slå ned lokale utbrudd. Det innebærer at de som skal gjøre nå den viktige jobben med å vaksinere befolkningen, må bruke tid og krefter på testing og smittesporing. Og dette er de viktigste grunnene til at jeg må knuse drømmen om en julefeiring av den gode gamle slaget. Men jeg skal ikke knuse drømmen om en sommer av det gode gamle slaget. Og vi vet jo hva vi skal gjøre når vi har tråkket så traust gjennom alle dagene som ligger mellom oss og sommeren. Da skal vi kaste lua, vrenge av oss jakken i en hverdag vi har lengta etter helt siden 12. mars.